veldig bra match sentralt på midten for Fredrikstad sammen med det til Arnold. Alt er en stor kamp I dag, Marius Hagen. Går av og får velfortjent applaus fra de fremmøtte på stadion. Vært, som du nevnte, litt rufst I starten etter det har vært helt enormt. Raise your kids.
fact is cold as hell. And there's no one there to raise them. If you did, and all the science I don't understand is just my job. 5 days a week, a rocket man, a rocket man. And I think it's gonna be a long, long time till touchdown brings me round again to find. If you did,
odd job 5 days a week. A rocket. Just my job 5 days a week.